Gledelig mange røkledde hadde funnet veien til Jordal Amfi søndag når stjernen gjesta Vålerenga. Og det stjernen her I første periode som spiller mot høyre. Stjernen som foran denne kampen hadde tatt 4 poeng på 4 kamper og vel bare var mellomfornøyd med innsatsen sin. I tillegg skulle jo 7-1-tapet for Storhamar sist også rettes opp. Og her det Rune Fo Hansen som drar opp langs venstrevante. Litt fram og tilbake I Vålerengas forsvar før vi får et knallende skudd og faktisk en puck I stolpen. Men Vålerengas keeper ligger nede og blokkerer. Litt smågruff blir det, og det skal det vel være I en tett hockeymatch. Så har stjernen utvist en spiller, og Vålerenga kommer. Roar Larsen gjør jo fantastiske akrobatiske redninger her. Og det helt utrolig at heller ikke Vålerenga her fikk mål. Så kommer VIF igjen, Roar Larsen nok en gang. Roar Larsen som veldig fleste nå vet at ble dagens mann på Jordal Amfi, så absolutt. Og vi ser jo her gode eksempler på hvorfor nettopp Roar Larsen ble kåret til det. Men det var et tøft Vålerenga-press her I første periode, og laget kunne lett og ha ledet med både 2, 3 og kanskje 4 mål. Pål Gjermundsens erstatter I midlertid, meget sterk og god altså. Så det stjernen med en mann mer på isen. Har funnet formasjonen I powerplayet, og skuddet fra René Hansen etter 16.04 kan ikke Vålerengas keeper gjøre noe med, og dermed så det 1-0, pasning fra Kyle McDonough. Flott skudd, og 1-0, og de røde horder, de var fornøyde. Så stjernen igjen, en mann mer på isen. Det ble for øvrig mange utvisninger I denne kampen. Inn foran, og 15 sekunder før første periode slutt, det Kyle McDonough selv som ordner 2-0 til stjernen. Og resultatet, det må jo sies å være veldig flatterende for Vålerenga, som jo hadde hatt en mengde muligheter her I første periode. Men Fredrikstad-folket, de gleder seg naturligvis, og det gjør vi sammen med de. Annen periode, stjernen I angrep igjen. Mye fram og tilbake foran Vålerenga-buret. Ute blue line, og det stjernen som fortsatt, eller som også her, har en mann mer på isen også. Og den vippen fra omtrent død vinkel, det Rune Fo Hansen som står for, og det var etter 7.36 annen periode, og stjernen leder altså 3-0. Og da skjer dette. Vålerengas Tommy Eriksen ikke fornøyd med resultatet, og gyver løs på Kyle McDonough etter at Rune Fo Hansen altså hadde satt denne pucken inn. Tommy Eriksen får matchstraff, og Kyle får 2+10 minutter for den tøffe slåsskampen. Men sånt nå hører jo egentlig litt med I hockey, selv om dette her kanskje var å strekke seg litt for langt. Det så ut for Vålerenga som det hjalp å få ut Tommy Eriksen. Her klarte ikke Roar Larsen å stå imot. Og det Arne Bilkvam, den gode gamle, som etter 9.55 reduserer til 3-1. Så vi over I tredje periode. Det Vålerenga nå mot venstre I sine hvite drakter. Nok en gang overlistes Roar Larsen. Denne gangen det Håkan Nordin med passning fra Rune Fjellstad og Sven Erik Bjørnstad. Og vi hadde bare spilt I 33 sekunder av den tredje perioden, når stillingen altså 3-2. En ledelse for stjernen som så veldig klar og fin ut, den nå redusert til 1 mål. Og her gjør jo Roar Larsen igjen en glimrende redning. Her kunne det fort stått 3-3. Stjernen har mer enn nok med å forsvare seg nå. Og der kommer utligningen. Det Arne Bilkvam igjen etter 15.29 etter passning fra Stig Johansen. Og det fastsatte sluttresultatet til 3-3. Men når vi nevner at skuddstatistikken var hele 41-17 til Vålerenga, ja, da har jo stjernen gjort en kjempejobb. I sudden death ble det ingen skåringer, altså poengdeling til lagene, som da gjør at stjernen står med 5 poeng på 5 kamper, mens Vålerenga ligger på plassen foran med 7 poeng på 5.